Kan dere være så snille og dempe dere? Har vondt i huet. Hvem er det? Det er naboen min, Bjarne. Oh, ja. Han kom hit med en hodeskade. Jeg vet at du snakker om meg, Lykke. Han tror han ikke kan bruke ekkolokalisering, men jeg hørte legen, ja. Det er ikke noe i veien med han. Jeg hører absolutt alt du sier om meg. Hva er ekkolokalisering? Bjarnes hode skal liksom sende ut et signal, og ekkohjelperen må finne objekter langt unna. Men for tida driver han og hiles. Nå vet jeg at du snakker om meg. Jeg kan virkelig ikke ekkolokalisere. Jeg orker ikke dette preikene lenger. Jeg slo hodet veldig hardt der ute. Ser du hvor digert det er, eller? Hudet ditt skal være digert. Du er hvitval!